Ukens treningstips blir presentert av Intersport Ålesund. Vekas øvelse er bulgarsk utfall. Dette er en utfallsvariant der vi leter den bakerste foten hvile på en benk, og vi trener en og en fot i gangen. Dette er en øvelse der vi i hovedsak trener framside lår, men også setemuskulaturen er kraftig involvert i denne øvelsen. Sterke bein og en sterk setemuskulatur er viktig for en god og funksjonell hverdag. Sterk setemuskulatur kan være med å hjelpe og forebygge ulike ryggsmerter. Når vi kjører bulgarsk utfall, er det viktig at den foten som ligger bak på benken ligger stabilt og godt. Det vil si, få rista godt ned på benken, ikke stå opp på tå, sånn at vi har et godt fundament å hvile oss mot. Et annet viktig punkt når vi kjører bulgarsk utfall, det er å komme seg godt nok ned. Dype opp. Godt ned for å aktivere mest mulig muskulatur. Så hvis du har lyst til å prøve en annen øvelse enn knebøy, standard utfall, så anbefaler jeg absolutt bulgarsk utfall for både å utfordre deg selv og for å få en god utvikling på bein og setemuskulatur. Ukens treningstips ble presentert av Intersport Ålesund.